Mentor for en dag, da er at vi tar inn NH Alumni, som får komme til NH og være i lag med studentene våre i en dag. Ja, det var veldig spennende og at det kom mentor fra, som du vet har gått her da. Å få til en connection og en kobling mellom næringsliv og studenter ganske tidlig, det tror jeg er veldig viktig. Og så starter vi nå, og så går det en halv time, så ser vi fra når mentorene gjør sitt bytte. Lykke til! Velkomstveken var jo helt ny i år, så var det også første gangen vi hadde mentor for en dag. Litt av grunnen for at vi prøvde å få det til var jo fordi vi har lenge hatt lyst til å gjøre mer i lag med det store alumni-nettverket vårt. De nye studentene begynte med et case som de fikk på tidlig i veka, og på fredagen siste dagen i velkomstveken så kom mentorene og skulle teste de litt i hva de hadde lært. Altså, case-løsning synes jeg er en veldig nyttig arbeidsform. Det er nok lenge til det blir for mye case på NH. Jeg tror det er fint for de å bli kjent på denne måten. Ingen hadde kjent hverandre fra før. Jeg synes det var fint at vi, sånn formen vi gjorde på, at det ikke var en ren prestasjon hvor, vi, hvor det var sånn monolog liksom. Ja, man får jo jobbe litt i team da. Og relasjoner og hvordan man jobber sammen. Det som var hovedmålet med endringene vi gjorde i velkomstveken var jo å få inn mer fokus på det faglige. Og her var jo mentorene veldig viktige, fordi de fikk noe som studentene kunne glede seg til. Så var det jo også veldig viktig for oss at mentorene fikk utvekslet erfaringer med studentene. Dette er jo helt nye studenter som kommer til oss, spente og vet ikke helt hva de går til. Ja, det er masse forventninger. Det er jo helt klart. Forventer at det skal bli... Ok, da er halvtimen gått. Da ber vi om at mentorene finnes inn i nye grupper. Vær så god. Vi fikk gode tilbakemeldinger, så det er godt å høre at vi har gjort noe riktig. Det var bare kreativiteten som måtte sette seg litt i gang. De har god struktur, de er kreative, og de er godt presentert. De er veldig oppegående, og tror de riktige valgene er de valgene som de selv synes er morsomme. Vi vil satse mer på alumni, vi skal styrke alumni-arbeidet vårt. Og vi vil jo ha alumni mer med i... I dag vi gjør det. Veldig kjekt å være med på. Bli gjerne med igjen. Dette er kjempeartig. Dette gir energi en fredag ettermiddag i august.